President. Denne vinteren har vært både kald og nedbørsfattig, og dermed har strømforbruket naturlig nok vært høyt. Kombinasjonen av langvarig kulde, lav fyllingsgrad i vannmagasinene våre, svensk kjernekraft som har vært ute av produksjon, samt feil på Nordnet-kabelen, har medført en økning i strømprisene. Situasjonen i vinter må sies å være ganske ekstraordinær, og den viser blant annet vår sårbarhet i forhold til kraftforsyning med en høy andel av vannkraft. For deler av Norge har denne vinteren medført ekstra høye strømpriser, og da tenker jeg selvfølgelig på prisområdet Midt-Norge. Faktisk har strømprisene ved enkelte tidspunkt vært over 11 kroner per kilowattime i februar i dette området. Det er forståelig at både privatpersoner og næringsliv reagerer over dette prisbildet. Mange frykter for strømregningen. Dette er en ekstraordinær situasjon, men det er ikke første gangen dette området opplever en priskrise på strøm. Hele landet opplevde svært høye priser i tørråret 2002-2003. Det viste hvor sårbare vi er. Statnett har helt siden 2005 advart mot at vi ville kunne stå overfor en svært vanskelig situasjon i Midt-Norge hvis ikke tiltak ble satt i verk for å øke lokal kraftproduksjon eller overføringskapasitet inn i området. Derfor kan denne situasjonen ikke påstås å være uventet. Snarere er det en varslet krise. Bakgrunnen for at landet er inndelt i ulike prisområder er som kjent at nettkapasiteten ikke er fullgod i hele landet. At det er noen flaskehalser som medfører at vi i noen områder av landet må ha en spesielt høy strømpris, både for å sikre forsyning inn i området, men også for å avpasse forbruket, slik at vi ikke kommer i en situasjon med forsyningskrise og trussel om rasjonering. Det er liten tvil om at systemet virker. Med så høye priser vi nå over tid har sett i Midt-Norge, er det klart at folk flest vil spare på strømmen der de kan, og bedrifter reduserer kapasitetsutnyttelsen. Enten som følge av at de har avtale med dette med myndighetene for å frigjøre energi, eller som følge av at de faktisk ikke klarer å få lønnsomhet i produksjon med denne type høye kostnader. Dette er en svært beklagelig situasjon. Før eller siden vil strømprisene gå ned, etter at Senterpartiets tiltak til lavere priser gjengitt i Dagbladet siste uke, nemlig mildere vær og mer regn, er blitt gjennomført. Og det er bra om prisene går ned, men inntrykket som fester seg i forhold til hvor attraktivt det vil være med bedrifts- og industrietablering i Midt-Norge med denne type strømpriser, kan være alvorlig for regionen, og det beklager vi i Høyre på det sterkeste. Vi er opptatt av gode og forutsigbare rammebetingelser for næringslivet, og det må også gjelde for Midt-Norge. Utfordringen i forhold til nettkapasitet er en problemstilling som har vært kjent lenge, og allerede våren 2006 varslet daværende olje- og energiminister i forbindelse med et representantforslag fra Høyre at han tidlig høst i 2006 ville komme med en handlingsplan i forhold til kraftforsyningen i Midt-Norge. Denne handlingsplanen har aldri blitt lagt frem, hverken av daværende statsråd Odd Roger Enoksen, Åslaug Haga eller nåværende statsråd Terje Riis-Johansen. En slik handlingsplan med tilhørende oppfølging kunne ha fjernet flaskehalsen for at Midt-Norge nå skulle måtte betale en uforholdsmessig høy strømpris i forhold til resten av landet. Dessverre er ingenting gjort, og fra Høyres side vil vi rette kritikk mot regjeringen og olje- og energiministeren for ikke å ha handlet. Under forrige priskrise ba Ap-leder Jens Stoltenberg olje- og energiminister Einar Steensnæs om å skjerpe seg og ta ansvar for at kraftprisene hadde gått til himmels. Han uttalte den gang til Dagbladet 16. desember 2002 at, jeg siterer, «En olje- og energiminister skal iverksette kortsiktige og langsiktige tiltak dersom strømprisen gjør slike hopp som vi har sett i de siste ukene. Han har mulighetene, men han bruker dem ikke. Det er det som er saken.» Sitat slutt. De rødgrønne partiene og regjeringen har hatt et flertall i snart 5 år, og de har hatt alle muligheter for å sørge for investeringer i nett. Det har de ikke gjort, og privatpersoner og næringsliv i Midt-Norge må nå betale prisen for regjeringens unnfallenhet i disse spørsmålene. Høyre har fremmet representantforslag om dette hele 3 ganger, våren 2006, høsten 2008 og nå på ny i inneværende stortingsperiode. Vi kan ikke ha en situasjon hvor en person i Midt-Norge skal ha en mye høyere strømpris enn en person på Sør-Vestlandet, særlig ikke når det er Statnett, statens eget selskap, som monopol på sentralnettet. Det er en reservekapasitet i området ved disse 2 mobile gasskraftverkene som er innkjøpt med tanke på bruk hvis forsyningssikkerheten står i fare. Dette var et av tiltakene fra Bondevik II-regjeringen i kjølvannet av krisen tidlig på 2000-tallet. Disse skulle brukes i fall vi beveget oss mot en situasjon med fare for rasjonering, og Høyre stilte seg bak disse kriteriene.
Situasjonen vi nå er oppe i er ingen forsyningskrise, men en priskrise. Derfor ønsker vi også se på endring av kriteriene, og vi ønsker å gi regjeringen fullmakt til å starte opp disse. Jeg vil med dette ta opp de 2 forslagene fra Høyre, herr president, og si at vi subsidiært kommer til å støtte Fremskrittspartiets forslag. Takk.